Riktig god tirsdag, alle venner. Ja, det en riktig god tirsdag. Det har kommet litt sol og litt varme tilbake igjen. Ikke sånn varme som jeg hadde, men så lenge at det ikke er vind i det hele tatt, så jeg holder dette. Det er ganske så behagelig. Ja, i dag har vi vært og spist på Wokken, Kina-buffeten. Nemlig feiret et jubileum der. Jeg har fått 12.000 abonnenter på YouTube nå, så det feirer vi med en tur verte. Det skal dere få se bilder ifra. Jeg filmer ikke noe, men jeg tok masse bilder. Så viser jeg litt vær litt tidligere i dag. Men før vi ser på det, så skal vi se dagens vær tidligere hos Sigurd i Stavanger. Ja, dette er en festdag. Hurra, hurra! 12.000 abonnenter på YouTube. Hvem skulle tro at det gikk an noen gang? Let's all celebrate and have a good time. Ja, det er en stor dag her i Mérida. I dag så har jeg passert 12.000 abonnenter på min hovedkanal som heter Arild Helgeland på YouTube. 12.000 abonnenter, det er ikke verst, rett og slett. Det er ikke en kjempestor kanal, men jeg er ganske stolt over den fremgangen selv. 12.000 abonnenter for meg er stort. Så nå skal vi ha en middag her på Kina Peking Wok Buffet og feire det der. Men det tror jeg ikke lager vi noe video ut av. Det får bli med noen stillbilder til fotobloggen litt senere. Nei, ha en riktig god dag alle sammen. Dette her skal bli feiring. Det var en fest. Hurra, hurra! Throughout the years, so bring your good times and your laughter.
It's a celebration. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. Come on now. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett? Oppdag stemmer i tiden. Stemmer i tiden en diktsamling som gir et levende speilbilde av menneskelivets erfaringer. Denne boken tilbyr vakre og tankevekkende dikt om dagligliv, fengselsliv, bylivet og nattelivets hemmeligheter. Bli berørt av Helge Stenslands mesterlige språk, som formidler visdom, sorg og håp. Kjøp stemmer i tiden i dag for kun kroner 198. Du kan vippse på telefon 913-11-646 og skriv mottakerens adresse. Oppdag stemmer i tiden. Det vil du ikke angre på.